Det å sove litt dårlig innimellom er jo, som vi var inne på, ikke så farlig. Det gjør ikke så mye. Og det man ser av å ha en våkenatt, for eksempel, en natt uten søvn, så ser man at det første man ser er jo at konsentrasjonen blir dårligere. Og det vil jo naturligvis påvirke resultatet på hukommelsestester og på alt vi på en måte måler. Da. Mm. Men hvis du får hjelp, hvis det sitter en testperson foran deg og sier at «Øy, fokus nå», så ser man at man etter en hel natt uten søvn kan prestere like bra som når man har sovet godt. Og også fysisk så ser man det at både en og to netter uten søvn, veldig mange idrettsutøvere som blir jo bekymret da, hvis de ikke får sove før en konkurranse, da er liksom den konkurransen ødelagt. Mm. Men det er jo undersøkelser som viser at prestasjonene går ned etter selv en dårlig natt, men det er jo det undersøkelsene indikerer er at det ikke nødvendigvis primært skyldes at det fysisk, altså at kroppen kollapser og ikke klarer å prestere, men det som man kan merke etter selv en dårlig natt, det er at man blir psykologisk defensiv. Man tenker seg selv ned, man blir liksom, man tåler mindre, man får dårligere selvtillit, man devaluerer sine egne evner, man overfokuserer på konsekvensen av å sove dårlig natt. Man går liksom og tenker, åh, jeg sov så dårlig natt, og man rett og slett tar mer defensive valg. Og det vil jo naturligvis også påvirke prestasjonene, spesielt hos idrettsutøvere. Hvis du som idrettsutøver, selv om du har ikke sovet det helt tatt natta før en konkurranse, så vil kroppen din likevel være i stand til å mobilisere, og du kan vinne den konkurransen. Men hvis du går og tenker at «Åh, denne her, jeg klarer ikke å prestere etter en sånn natt, og jeg får ikke det til», så vil jo det nødvendigvis også påvirke prestasjonene dine. Så kortsiktige søvnvansker, så er nok effektene ganske marginale, altså. Men vær litt bevisst på det at det påvirker deg psykisk på den måten at du blir defensiv. Mm. Du nedvurderer deg selv og evnen dine. Mm. Og det vil påvirke hva du faktisk får til. Langsiktig søvnvansker vet vi jo er veldig ugunstig. Altså, da vet vi jo at da snakker vi om en kroppslig kollaps, at faktisk hjertet stopper til slutt. Verdensrekorden i å holde seg våken, vet du hva den er? Oi. Par dager? Fem dager? Seks dager? Mer. Ti? Mer. Nei, 12? 11 dager og 25 minutter. Åh, etter 25 minutter å kollapsa. Men, nei, det er jo litt interessant studie da. Den er jo ikke, det er jo ikke mulig så lenge. Altså. En rekordmann, altså Guinness rekordbok har jo sagt at vi registrerer ikke den, sånne rekorder. Nei. Rett og slett fordi det er ganske det er farlig. Ja. Men dette her er jo, og det er sikkert eksempel på folk som leste at det var en japaneser som hevde at han hadde holdt seg våken i 18 døgn. Mm. Men den var ikke så dokumentert. Men dette her var jo etter 2. verdenskrig en gang, tror jeg, 60-70-tallet. Jeg husker ikke helt når det ble gjort, men det var jo en veldig, veldig overkontrollert studie. Det var en ung student som ble holdt våken så lenge. Yes. Og masse leger og i labben, og han ble testet i alle bauer og kanter. Og etter disse 11 døgnene da, så hadde han en pressekonferanse, og han snakket helt ikke noe snøvling og gikk da og la seg 25 minutter inn i det løfte døgnet da, og sov en gjennomsnittlig natt 8-10 timer, tror jeg, og følte seg fit for fight igjen dagen etterpå. Yes. Det er helt vilt. Men det er ikke anbefalt, som sagt. Men, men var det, hva tror du brukte for å holde seg våken da? Altså, var det ikke noe tilskudd og ingenting? Altså, var det noe underholdning eller for... Nei, altså, jeg har bare lest om denne studien i populærpressa, men det som sto var at det var jo ikke noe kunstig, altså han holdt seg våken, han fikk jo naturligvis hjelp ved å holde på med aktiviteter. Og, men var det lyst hele tiden der han var, for eksempel? Sannsynligvis, det var i en lab, dette her da, men det som man sett er at dette her var jo en fyr, en ung student, amerikansk student, og han hadde nok noen forutsetninger som gjorde at han klarte å sette den rekorden da, som man ville hatt problemer med, for de aller fleste andre ville hatt store problemer med å få til det samme. Da. Det er ikke et spesielt gen som noen veldig få mennesker har som gjør at de kan sove
fryktelig lite. Jo, det er det. Hva heter det da? Jeg husker ikke det, men jeg leste om det der. Ja. Det er noen sånne genetiske ting, men mange av dem blir jo syke da, leste jeg. Altså, de blir jo rammet av de samme konsekvensene som folk uten det genet som sover for lite for. Men det som er litt interessant da, altså, jeg må jo understreke, altså, jeg skal ikke komme med denne pekefingeren, og, altså, når man leser i avisene, så får man nesten sånn følelsen av at søvnvansker er liksom det som lager alt rusk og problem for folk her i livet. Ja. Og jeg må jo si, det er farlig å ikke sove godt over lang tid, sånn at hvis du har store søvnvansker og sover i hvert fall under 5 timer hver natt over en lengre tid, 3 måneders tid, det er vel ofte det man bruker som et kriterium, så vil jeg anbefale å oppsøke helsehjelp, fordi at det kan være ugunstig, og det er mye man kan gjøre for å få til en god søvn. Men det er jo litt interessant å se det at det å faktisk sove litt dårlig innimellom kan ha positive konsekvenser også. Innenfor depresjonsforskningen så er det jo faktisk noe som heter søvndeprivasjonsterapi. Ok. Og det handler egentlig bare om at man sørger for at de deprimerte ikke får lov til å sove en natt eller to. Eller de får lov til å sove kun deler av natta. Og det viser det at for over 50% av disse pasientene så gir det en midlertidig lindring av depresjonssymptomer. Så det går inn i nesten en litt sånn manisk fase. Sånn zombie-tilstand liksom? Nei, ikke det heller. De blir bare friske, de ser bare lysere på ting, de går i gang med ting, de får energi, de får overskudd, men... Yes. Det sier jo seg selv at det er jo ikke noen langsiktig behandling som liksom man kan fortsette med uendelig, men det å gjøre det innimellom, det gir midlertidig lindring for veldig mange deprimerte. Og det er jo relativt ufarlig, så hvis du er inne i en melankolsk periode, så går det an å prøve å sove litt mindre en natt. Bare for å se om du blir påvirket av det, om du klarer å få litt mer utbytte av dagen din etter det. Mm. Det er jo et relativt ufarlig eksperiment å gjennomføre. Ikke sant?